For meg å jobbe i norsk landbruk, det betyr ganske mye, for jeg vet at jeg gjør en viktig jobb. Det er mer som det er aldri en jobb som vil gå av moten, da. For at vi må ha mat, uansett hva. Og så synes jeg det er en veldig sånn variert og fin hverdag, for en dag er aldri likens. Du vet aldri hva som skjer når du jobber med dyr. Ja, når vi kommer inn i fjøset, så er det veldig viktig at vi bikker klær. For at når vi kommer utenfra, så kommer vi fra en urein zone, og så er vi i en mellomzone der vi bikker klær. Og inn i fjøset er ren zone, da. Og da vil vi ha på oss fjøsklær og støvler. Jeg valgte å bli agronom fordi jeg har alltid vært veldig glad i dyr. Og jeg har sett veldig pris på bondekvardagen. Jeg synes den er veldig fin. Og jeg synes det er fryktelig trivelig å se kyren gå rundt huset. Så det er mer som det er noe jeg ikke kan se for meg å være foruten. Jeg vil alltid ha dyr rundt meg. Altid være glad i dyr. Hei, jeg heter Ingrid Skjervold og er utdannet agronom. Og jobber på Skjervold Vestre. Og her holder vi på med melkekyr og kornproduksjon. Ja, nå er det en ku som holder på å skal kalve. Vi får mellom en 4 og en 10-12 kalver per måned. Det spørs litt i forhold til hvor tid på året det er. Og her ser vi nå både fota på tur ut, så den kommer vel snart. Når du er agronom, så kan du jo enten drive en gård selv. Så som i mitt tilfelle, da, så er jo dette en gård jeg skal ta over senere. Og så kan du jo jobbe som avløser i et avløserlag. Eller du kan få deg fast jobb til en gårdbruker, da. Eller du kan jobbe som agronom i et rådgivningsapparat, da. I Norsk landbruksrådgivning, eller Tine, eller et eller annet sånt. Mine arbeidsoppgaver, det er at når jeg kommer, så sjekker jeg alltid PC-en. Sjekker om det er noe unormalt, eller om det er noe vi må følge opp ekstra. Det er jo en del papirarbeid, sånn som oppgaven min. Det blir jo før alt som skal føres inn i forhold til kyren og sånn. Så det er jo registrering av kyr og kalver og kalvinger og sånne ting. Ja, nå så siden det kom til en kalv, så må vi legge inn et kua i kalver på dataen. For at vi skal få til å melke kua og gi kalven melk etterpå. Så det er jo en del sånn logistikk for å ha kontroll på alt til enhver tid. Og i forhold til at vi skal fylle melkekvot og sånn, så må vi ha kontroll på hvor mange har vi hver måned som produserer melk og sånn. Så har vi en sånn app på telefonen, så jeg legger inn det nå. Det går det rett til Tines i siden da. Og så går jeg alltid en runde og sjekker brunst. Om det er noen som er brunstig, eller om noen er syk. For at det er helt rolig når vi kommer om morgenen. Og da ligger jo en del å søve og sånn også. Så det er veldig greit å bare ta en runde før man begynner å gjøre ting. Så begynner vi å skrape skit, og strør liggebåser, og fore kalvene melk, og her oppe i halm, og sånne ting. Så. Her så produserer vi 450 tonn melk. Vi har en plass til 55 melkeskyr, og så driver vi en 1700 mål jord selv, da, som vi produserer gras og korn på. Så vi er jo kanskje en forholdsvis ganske stor gård. Da. Så det er derfor jeg synes at hverdagen min er fin, for det er veldig mye forskjellig som skjer. Det er ikke det samme hverdag. Så det blir mange timer i en traktor i sommerhalvåret i hvert fall. Fordi det. Så, men jeg... Jobben min her da, det er at jeg er liksom kuansvarlig, så jeg er første pri på kua, og så tar jeg resten etterpå. Ja, da her har vi barneavdelingen, så her er det mye små kalver. For å bli agronom så må du gå på en landbruksskole. Så da er det første året så er det naturbruk med profil landbruk. Andre året så var det landbruk og gartnernæring, og tredje året var det agronomen. Altså her er jo... Veldig viktig da, for her er jo en kukalv, så vi vil jo ha rolige og behagelige kyr, så da er det veldig viktig å kose mye med dem når de er små. Så det er jo en fin hverdag sånn sett å sitte og kose med kalvene.
Og hvis du har lyst på generell studiekompetanse eller spesiell studiekompetanse, så kan du gå et fjerde år etterpå da. Kan du gjøre. Og da kan du studere videre på høyskole eller universitet. Så da kan du gå videre som om du vil bli dyrlege eller om du vil bli lærer. Nå har vi melket kua som kalva, og hun er råmelk, og den skal ikke på tanken, for kalven skal ha melka. Så den skal vi varme opp, og så skal vi gi den til den. Jeg synes det er veldig viktig at vi har norsk matproduksjon, for vi er en av de beste i hele verden til å ha minst mulig antibiotikabruk, og det er utrolig strenge krav de stiller til oss. Så vi produserer ren, norsk, god mat som er sikker, og du vet hva du får. Det er ordentlig vare som folk har brukt tid på å ordne til. Og så skaper det jo utrolig mange ringvirkninger, for det er jo ikke bare vi som ordner maten, men det er jo alle dem som henter melk og kjører det til meieriet, og dem som videreforedler korn og andre produkter. Og det skaper jo arbeidsplasser. Veldig mange plass. Så det er på en måte starten på mye, er det.